Amerigo Bonacera satt i New York Criminal Court, sal nummer 3, og ventet på å få sin rett, på å få hevn over de karene som hadde såret hans datter så grusomt, som hadde forsøkt å vanære henne. Dommeren var en mann med skrekkinnjagende tunge trekk. Han rullet opp ermene på sin svarte kappe, som om han hadde tenkt å gi de to unge fyrene foran skranken en korporlig avstraffelse. Ansiktet var iskaldt i sin majestetiske forakt. Men det var en falsk tone i hele forestillingen, noe som Amerigo Bonacera følte, men som han foreløpig ikke forsto. «Dere har oppført dere som toppmålte pøbler», sa dommeren strengt. «Ja, ja», tenkte Amerigo Bonacera. «Dyr, udyr.» De to unge fyrene sto der med sitt skinnende snauklipte hår, de renvaskede, renskårne ansiktene uttrykte ydmyk anger. De bøyde hodene under Dani. Dommeren fortsatte. «Dere har oppført dere som villdyr i junglen, og dere kan prise dere lykkelig over at dere ikke klarte å voldta den unge piken, for da ville jeg sperret dere inne i 20 år.» Han tidde et øyeblikk. Øynene under de imponerende, tykke brynene skottet bort på Amerigos bleke ansikt. Så festet blikket seg på en bunke vitneforklaringer som lå foran ham. Han rynket pannen og trakk på skuldrene som om han var blitt overbevist mot sin vilje. Han snakket igjen. «Men på grunn av deres ungdom, deres rene rulleblad og deres gode familier, og fordi lovens majestet ikke er ute etter hevn, dømmer jeg dere herved til 3 års fengsel. Dommen gjøres betinget.» Amerigo Bonacera ville ikke klart å skjule den overveldende skuffelsen og hatet, hvis han ikke hadde hatt 40 års trening i profesjonell sorg. Den vakre unge datteren hans lå fremdeles på sykehuset med det brukne kjevebenet festet sammen med metalltråd, og nå skulle disse to animales gå fri. Alt sammen hadde vært komedie. Han betraktet de lykkelige foreldrene som klumpet seg sammen rundt de elskelige sønnene. Å ja, de var lykkelige nå, alle sammen. Nå kunne de nok smile. Svart, bitter, sur galle steg opp i Bonaceras hals og trengte frem mellom sammenbitte tenner. Han presset et hvitt linlommetørkle mot leppene. Slik sto han da de to unge fyrene spankulerte fritt opp gjennom midtgangen, selvsikre og kalde, smilende, uten å kaste så meget som et blikk på ham. Han sa ikke et ord, han lot dem passere, mens han presset lommetørkle mot munnen. Nå kom udyrenes foreldre forbi ham. To menn og to kvinner på hans egen alder, men mer amerikansk antrukket. De kikket bort på ham, de virket skamfulle, men samtidig var det en underlig triumferende trass i blikket. Bonacera klarte ikke å beherske seg lenger. Han bøyde seg frem mot midtgangen og ropte hest. «Dere skal få gråte slik som jeg har grått! Jeg skal få dere til å gråte slik som barna deres har fått meg til å gråte!» Han holdt lommetørkle for øynene nå. Forsvarsadvokatene utgjorde baktroppen, de feide klientene foran seg i en tett liten gruppe, også de to unge fyrene som gikk noen skritt tilbake for å beskytte foreldrene. En diger rettsbetjent blokkerte i en fart den benkeraden hvor Bonacera sto, men det var ikke nødvendig. I alle disse årene i Amerika hadde Amerigo Bonacera stolt på lov og orden, og det hadde han stått seg på. Nå var hjernen hans tåkelagt av hat. Han fantaserte vilt om han skulle kjøpe seg en revolver og skyte de to unge karene, men han klarte allikevel å snu seg til konen som fremdeles ikke forsto noen ting. «De gjør narr av oss», sa han forklarende. Han tidde litt, men så bestemte han seg, koste hva det koste ville. «Vi må tigge Don Corleone på våre knær om vi skal få vår rett».